I dette tipset skal du få se hvordan du kan endre en del av Word-dokumentet ditt til liggende format. Kjedelig? Å nei. Det mye mer spennende enn det du tror. Følg med. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I noen tilfeller har du et Word-dokument der du kunne godt tenke deg at en av sidene kunne vært i liggende format, mens det resterende av dokumentet kan være i stående format. Det kan for eksempel være fordi en tabell eller graf tar seg bedre ut i liggende format enn i stående. Så hva gjør du? Det enkelt. Bare se her. Du kan begynne med å starte opp Word og åpne opp dokumentet ditt. Dersom du ønsker å endre orientering på hele dokumentet, gjør du det ved å velge oppsett som du finner her litt lengre bort på menylinjen. Som du ser endrer hele dokumentet seg fra stående til liggende. Men dersom du for eksempel bare ønsker å endre denne ene siden til liggende, fordi du har et diagram som passer fint i liggende format, så trenger du bare et par klikk ekstra. Marker først den delen av dokumentet du ønsker skal være liggende. Og her ved utskriftsformat skal du klikke på den lille pilen til høyre. Velg teksten du har markert og klikk OK når du klar. Nå går du tilbake til retningen på menyen der du var tidligere og trykker liggende. Og da har du fått endret den ene siden av Word-dokumentet til liggende. Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.